Hvis du har bestemt deg for å kjøpe bruktbil av en privatperson, så er ikke det så forskjellig fra å kjøpe bil hos en forhandler. Uansett så er det viktig at du har kriteriene for hva slags bil du trenger, og at du har satt deg et ordentlig budsjett. Når du har budsjett og kriterier på plass, så kan du sette deg ned på Finn og begynne å lete etter den riktige bilen. Og det er ikke bestandig det er smartest å hoppe på det som ser ut som det beste kjøpet med en gang, så ha litt is i maven. Når du har funnet drømmebilen, så kontakt selger og avtal prøvekjøring. Sjekk at alt er sånn som det skal være, at brytere fungerer som det skal, at bilen er ok å kjøre, ikke noe ulyder, ingenting. Og sjekk også at det utstyret som selger har beskrevet faktisk befinner seg på bilen. Ta gjerne en sjekk hvordan det ser ut. Ser det møkket ut? Er det riper i midtkonsolen? Eller er rattet mer slitt enn du skulle tro? Det kan si litt om hvordan vedlikeholdet på bilen er. Og så er det jo sånn at hvis bilen er utenfor garantiperioden, så kan det være lurt å ta en bruktbiltest. En bruktbiltest vil avsløre andre ting enn det du finner på en EU-kontroll. Når du kjøper bruktbil av en privatperson, så er det en del ting som må fikses når det kommer til papirer. Det første du bør starte med, det er å sjekke heftelser på bilen. Det er vanlig at en bil har heftelser i form av et lån, men du må sjekke at disse er innfridd. Når du har bestemt deg for å kjøpe bilen, så bruk en kjøpekontrakt. Den kan du laste ned, for eksempel fra Santander sine hjemmesider. Og sørg for at det er spesifisert i kontrakten at eventuelle heftelser blir slettet når du overtar bilen. Så er det dette med penger. Det er mange som lurer på hvordan man gjør det rent praktisk. Hvis du har penger selv, så avtaler du direkte med selger og gjør en overføring direkte i nettbanken. Hvis du kjøper bruktbil privat og skal finansiere hele eller deler av bilen ved lån, så er det viktig at bilen må registreres på deg før pengene kan utbetales. Så er det dette med omregistrering. Det er veldig enkelt i dag. Selger går inn på Statens vegvesen sine sider og registrerer din informasjon. Så får du en SMS, logger deg inn og bekrefter at alt er i orden. Husk at du må betale omregistreringsavgift og at det må være forsikring på bilen for at alt skal være i orden. Når kjøpekontrakten er undertegnet og bilen er omregistrert på deg, så er den lovlig din.